Erik. Hallo. Du er klar? Jeg er klar. Oppvarmt og klar? Ja, føler jeg. Jeg drøv rigget både i går og dag. Så nå er det på prøv dette. Har du fått trent noen ting da? Det er ikke så mye, men litt igjen. Det blir mye forberedelse på dette da. Ja, føler styrken er på plass, eller? Ja, det ser vi etterpå. Ja. Det er ikke noe tunge løft, det går bare på å være rask. Riktig. Så her går det på 10. Så dette blir litt oppkjøring nå til NSN? Du gjør det. Får vi se hvordan alle ligger an litt. Kjenner litt på den. Ja, så dette blir moro, dette blir show. Hva er målet i dag da? Det er målet å være topp 3 vel? Topp 3? Ja, det er målet. Og det føler du er oppnåelig også? Ja, det er jo noen gode her. Det er jo noen sprekkinger her som er minus 105-klassen nå. Ikke sant? Som er sinnssykt sterke og raske. Så vi får se hvordan vi tjukkassen er da, etter dem. Hva er første øvelse nå da? Det er medley. Det er oppe hånden som stokk. Så er det trøkkmål etter det. Og etter det så er det farmers og dekk. Så er det pause, og så er det bilmark og så steiner. Så dette blir bra i dag. Det blir spennende å se. Ja. Lykke til. Jo, takk.